I dag skal jeg ha en ny og veldig kul video. Denne videoen i samarbeid med DNT Ung. I dag skal jeg opp på en av hyttene deres i Drammen, hvor jeg skal sjekke ut matlagret deres. Disse hyttene går det an å leie. Er du mellom 13 og 26, så får du forresten halv pris på leia di, så det jo genialt når du er ung. Jeg skal uansett da sjekke ut matlagret deres og se om jeg kan lage noe kult. Men nå får jeg komme av gårde, og så skal jeg møte Helle og Petter. Skal vi stikke opp på en av hyttene, og så se hva vi får til å lage. Jeg veldig spent, for jeg aner ikke hva de har på disse hyttene, så vi får bare krysse fingrene på at dette går bra. Jeg satser på det. På veien opp så var det jo sauer og kuer hele tiden, og det var et sted som måtte kjøre hvor kuene stod midt i veien. Og jeg er livredd for kuer og sauer. Ok, ekspert som jeg er, skal jeg prøve å finne frem til hytta nå. Petter og Helle på slep. Jeg aner ikke hvor vi skal, så jeg må spørre et hus her. For jeg, ja. Skal du spørre huset? Jeg skal spørre selve huset. Hei, unnskyld. Du, vi skal til en garsjøkøya, og så funker ikke internetten på telefonen. Hvor nei, er du? Vet du hvor vi skal gå? Nei, jeg merker det. Hvor er de sauene? Hvis du hadde visst hvor redd jeg er for sauer. Kjøpe, kjøpe, kjøpe! Hva går det nå? Det er skummelt. Jeg står faktisk ganske køya. Ok. Oi, se her da. Der. Aha. Oi. Ja, det var sykt fint, da. Det er ikke noe vaske. Se, der står det faktisk vannkilde. Skal vi se. Vannkilde, vannkilde, vannkilde. Ja, det kommer jo fra sånn vann sånn her, da, men det blir renset. Det vannet står jo basically ganske stille. Det jo, hadde det vært en rennende foss, liksom, så er det greit. Ok, skal jeg se hva slags mat de har på lagret, og hva jeg kan lage av det. Men Sina, det her er ikke matlager på den hytta her. What? For det er forskjell på selvbetjent og ubetjent hytte. Dette her er en ubetjent hytte. Ubetjent hytte. Så denne her har ikke matlager. Oi! Men heldigvis for deg, så har Petter og jeg, vi har handlet litt. Det finner du i sekken som du så veldig snilt har båret hele veien hit. Nå forklarer du hvorfor sekken var for tung. Her ser du noen av varene du kan finne på proviantlagret på selvbetjente hytter. Denne hytta er ubetjent, men vi har kjøpt inn enkelte av disse ingrediensene for at det skal bli så likt en selvbetjent hytte som mulig. I tillegg har vi handlet inn bonusingredienser som kun er til Stina for dette måltidet. Og ved å svare riktig på noen spørsmål kan hun vinne enda flere. Utifra de ingrediensene her kan jeg tippe at det blir lumper med røkelaks. Og pasta med prosciutto-skinke. De er veldig basic, det er kjempelett å gjette. Dette tipper jeg at skal være pannekaker. Det er helt riktig. Mm. Men du skal ha mulighet til å pimpe opp alle rettene litt til. Okay. Og svare riktig på noen spørsmål som vi har laget for deg. Ja. Så er du klar? Ja. Denne her. Skal du få hvis du klarer å svare på hvorfor det er viktig å ha gode sko på tur? Grunnen til at det er viktig å ha gode sko på tur er selvfølgelig fordi at du skal ha godt fottøy. Så er det også fordi at du slipper å gnagsår og tråkke over plutselig. Ja. Du skal få denne her av meg. Hvis du klarer å gjette om vekten av sekken skal hvile på skuldrene, hoftene eller på hodet. Hoftene. Helt riktig. Hvor mye sminke anbefalte Karianne deg å ta med på en 2+2 ukers tur? 1. Så mye som mulig. 2. Bare mascara. Eller 3. Dekkstift og øyebrynspenn. Dekkstift og øyebrynspenn. Hva synes du om det? Synes jeg ikke noe om det. Skal få denne her? Jeg sa ikke. Jeg blir redd, vet du. Hvor kan man finne bra, billig og brukt turutstyr? Bra, billig og brukt turutstyr, det finner du på Tice-appen under kategorien DNT Ung. Prikken over i-en på pannekakene. Ok. Hvor finner man anbefalte pakkelister til sommer- og vinterturer?
Okay, skal se. Anbefalte pakkelister til sommer- og vinterturer. Det finner du på dnt.no. Yes! Klarer du å lage en god treretter til oss tre utifra hva du har her, eller? Jeg litt husker på hvordan jeg skal lage pannekakene. Også pesto har jeg ikke brukt så veldig mye, faktisk. Men jeg tipper det bare er å blande det med pasta når den er varm. Så jeg tror det skal bli bra mat, faktisk. Nå har jeg fått kokt pastaen, hatt oppi litt pesto, og så lagd pannekakerøret her. Vi får spist litt. Ut av de ingrediensene som vi hadde med da, så ble det jo en veldig god pastarett. Som forhåpentligvis er god, jeg har ikke smakt den da. Også litt sånn lefseruller med laks og avokado og litt lime. Så hvis du går på for eksempel en selvbetjent hytte da, hvor det er litt sånn basisvarer, så kan du faktisk få veldig gode retter hvis du bare har med et par ting selv. Så nå er jeg veldig spent på å se om det blir godt. Maten er egentlig veldig god. Det er enkelt og greit å lage, og er man på hyttetur så synes jeg det er litt sånn greit å holde enkelt, så man slipper å stå i 5 timer og lage mat, men det ble digg. Vi hadde jo ikke med oss noe olje eller smør eller noen ting, så det kan være smart å ta med, fordi ja, nå har vi et stekeproblem her. 1, 2. Det her ble jo mildt sagt litt feil. Jeg tror vi skal spare dere for å måtte smake på det her, men jeg er rutinert, så jeg har med en plan B-overraskelse til dere. Skal vi se her. Du kan ikke dra på tur uten Kiwi Clutch! Sånn er det en Kiwi Clutch til hver. Nam, nam, nam. Tror vi kjører det til dessert i stedet. Mye bedre. Ja. Og så er det ikke lov å spise sånn. Man må knekke opp og flise sånn. Nå holder vi på å vaske opp, for det er jo veldig viktig at man vasker og rydder etter seg. Gjerne forlate hytta litt. Rydder og finere enn man kom til den. Sånn at det er koselig for neste mann som kommer. Der. Se, lukke alle vinduer, tatt på søppelen. Ja. Sånn! Nå er vi ferdig. Goodbye, hytta. Men det her var jo veldig koselig. Jeg ble veldig overrasket over hvor fin den hytta var. Og vi fikk jo egentlig lagd veldig bra treretters, i og med vi hadde liksom... Vi hadde jo ikke med kjempe mye råvarer, men det er liksom nok til å ha opp i en liten sekk. Hvis du lurer på hvor du kan finne sånne hytter, så er det bare å gå inn på ut.no og så sjekke der. Der får du full oversikt over alle hyttene som DNT har. Så da kan dere finne sånne selvbetjente og ubetjente hytter som det her over hele landet. Håper dere synes det var gøy å se på denne videoen her. Kanskje dere ble litt inspirert til å ta en tur ut i skogen selv. Jeg fikk i hvert fall veldig lyst til å dra med på hytter da. Det var jo veldig greit. Og ja, vi ses i hvert fall i neste video. Ha det bra!